Idag ska vi ta en titt på en av Norges dyraste lägenheter till 45 miljoner kronor. Den ska vi sammanligna med en lägenhet till 1,9 miljoner, 6 miljoner och 14 miljoner kronor för att se vad man får köpt för de olika prisklasserna här i Oslo. Då så utanför lägenheten till 1,9 miljoner kronor. Jag visste verkligen inte att Oslo tillbad så kippe billiga lägenheter. Det här är en disgrace till ordet och uttrycket lägenhet, för det här liknar verkligen mer på ett skur. Ett fangehål än en lägenhet. Det här, mina damer och herrar, är verkligen ett sted där ingen kunde tro att någon kunde bo. För här har du verkligen inte lust att bo. Låt oss ta en titt. Då så vi gången, grej gång, ganska liten, men vad kan du egentligen förvänta? In i the main space, och det här är verkligen inte bara var the magic happens i den lägenheten här, men var allt sker. För där har du sovrum, du har stue, du har köken, du har bod. Du har egentligen allt undtatt bad. Vi kan ju ta en titt på köket först, så kommer runt här eller. Kaffemaskin, kylskåp, barskap eller pult. Hvis man ska steka sig mat, hur då gör du det? Jo, då måste du vara kreativ. Då tar du stekepanna och så slänger du den upp på varmovnen, så steker du äggen din där. Då måste du ha en lite märklig form av stekepanna, men det kan låta sig göra. Så det är grej köken för de av er som inte tränger köken. Grej skaplats. Grej skaplats. Skaplatsen är en tredjedel av rummet. Ja, stue och kinorum, kinosal, hemmekino, allt sammen i ett på något sätt, mikro, glömde jag att säga. Så har du utsikt utöver en bakgata. Där kan man nog ta sig en romantisk date med kärsten sin eller sånt nå. Man beställer pizza. Jag hade inte turt att spise pizza av de bänkarna och bordet där. Då har lokaliserat dritern, dassen, det är så pass nasty och med tanke på min egen hälsa, liv och död, så beveger inte jag mig in här. Så bara la oss avsluta med det att jag har sett en dass. Den är där. Det är inte lock. Det är inte möjligt att dra ner. Kan minne mer om en bötte. Men det är en dass. Vidare till nästa. Då har vi kommit oss till en lägenhet till 6 miljoner kronor här i Oslo. Det är en treroms 54 kvadrats lägenhet. Grej gang, inte fan jättestor, men dugbar. Lång gång här. Har hört löften. Micken plockar upp på det, men här hör jag klapperljuder och stönning. Jag tror vi har det rummet vara. Vi checkar driter. Ja, den är grej, lite liten. Fin dusch. Fick så mycket kommentarer på här. Standard bad egentligen. Öppen stue köklig lösning. Ja, det är ganska speciellt, det ska sägas. Lite dagsljus, det är toppen etagen här, så det är nice att få en liten veranda. Ja, du får en fil på stedet. Det er sjukt å si at det er dette du får for 6 mil i Oslo sentrum. Men ja, det er jo at noen velger å heller bo her. Men dere, nå begynner jeg å bli lei av disse rønnene her. Nå skal vi opp og se på ordentlig dyre leilighet. Bare vent til slutten, da har vi en leilighet til 45 mil. Da har vi fikset en leilighet til 14,1 mil, 113 kvadrat, fineste gata på Frogner. Her er sånn de ordentlig rike bor. Hvordan fikk vi tak i det? Jo, Tor Martin fra privatmegleren hukket oss opp. Altså hvis du skal selge eller kjøpe bolig, han er the man. Inn her er en marmor i vegger og tak. Tapeten, den er Burberry, Mulberry og fuckings Gucci, fikk jeg beskjed om at jeg må nevne. Det er alle merker du kan, alle luksusmerker du kan tenke deg, bare for å gjøre det så fysisk som overhovedet mulig. Første dass, her har vi igjen marmorgulv. Alt som er gull, det er gull. Alt som er marmor, det er marmor. Det var det eneste jeg plukket opp. Ja, ikke lys. De trenger ikke lys de for å sikte. Klarer det jo. De bare føler seg frem i mørken. Jo, de hadde lys her. Gull er alt, ja. Nice. Og så, det her også er gull, eller? Gull det også, ja. Fai TV, balkong, hvor du har utsikt utover Frogner. Men jeg kan tar en kaffe, eller hvis far i huset ønsker seg et lite langrør på fredagskvelden, så er du i kort avstand til et brunt høl av en pub. Inn så er det svær stue, gode seter, eller stoler, mais varianter her. Det viktigste i hele leiligheten, og min personlige favoritt,
barområdet. Og her kan du snø ned. Her har du easy access. Kan sitte i feit skinnstol. Kan du be stuardessen, stuepiken. Trenger jeg kald sjampis, og jeg trenger det på rundgang. Fyll glasset hvert 7. minutt, helt til jeg sovner. Da fiker du tema, og så kjører vi en ny runde. Så har jeg spisebordet her, Anne-Mai. Jeg vet faen. Hovedbadet, som her er marmor. Det er faen meg større enn spa-avdelingene på de fleste hotellene. Marmordusj med gull. Det er fucking gull. Waterfall. Motherfucker. Det er rimelig sykehus. Mer gull, mer marmor, badekar. Det her er dyr dritrass, boys. Holy shit. Ja, som sagt, badekar, svart speil, ikke mye mer av den der, mye skapplass. Og så har du sengegavl som går over hele veggen. Med sikkert noe Gucci-tapet, jeg vet hva faen. Jeg fikk også høre at de gardiner her er så dyre at vi faen ikke viter engang. Det er brukt så latterlig mye penger på de gardinene. Så alt er bare helt top-notch i den leiligheten her. La oss følge marmorgangstien ut igjen. Da kommer vi ut på der hvor robotstøvsugeren sitter. Den støvsuger så dere slipper å gjøre seg. Altså, støvsuging i en leilighet som det her er selv under stuepikenivå. Det er ikke for hud til å gjøre sånt. Marmor overalt, gull. Svært kjøkken, når jeg sier kjøkken er på størrelse med halve leiligheten min. Neste rom, her har vi stuepikens rom. Her hus over. Og også når far i huset ønsker seg litt friskt kjøtt, så sender han kanskje kona ut på handletur for å kjøpe noen Louis Vuitton-vesker, mens far hamrer løs på stuepiken. Nådeløst, men i privat stillhet og ro. Her har vi stuardessens bad. Med to oppvaskmaskiner, eller en tørkemaskin, jeg vet hva faen. Frankly, I don't give a shit. Her er det ikke gull, her er det sølv. Hva faen er det vanlig metall? Jeg vet hva faen, men de sparte opp på gullet til det der hvor de vanlige menneskene oppholder seg. Ikke hvor stuepiken er. Så, en sånn leilighet som det er, setter jeg tilbake 14 millioner kroner. Jeg må vel innrømme at en sånn leilighet hadde ikke vært feil. Uansett, nå er det leilighet til 40 mil. 45 mil. Jesus fucking Christ. Det er sykeste du har i hele Oslo. Let's go. Halla, der var dere. Welcome to my crib. 45 millioner. 138 kvadrat. Jon Carews tidligere. Kan du begynne med å vise et av de minst interessante, men et av de mest dyrebare rommene. Er den mer safe? Skal ikke brette ut om hva som ligger inni der. Da blir den videoen her fort tatt ned. Men videre ut i stua, som er jo større enn en billigste leiligheten vi filmet. Fitt i faen for en... Her har du svær øy. Det er bare gigantisk kjøkken, sofa, spisebord. Og sikkert grunnen til at denne leiligheten kaster så jævlig mye som den gjør. Her er det balkong. Å, fy faen. Det der har blitt holdt noen forspill her, da. Det har blitt holdt ett og to her, det er sånn. De har jo faen meg en takterrasse også, men jeg hørte at det skal være enda sykere. Hørte de gæren på et narsspill der, tilbake når Jon Carew veide leiligheten. Men i hvert fall enda en ny Fight City-gruppe. For er ikke det her alle kvega samles om sommeren, da, for å ligge som sill i tønne? Ligger ikke i proppet med folk her nede? Så her har du bare utsikt over alle de. Kjøper deg et lite basseng som du har beina i, så holder du deg nedkjørt. Vi skal inn og se på master bedroomen. Der har jeg hørt at Jon Carews barn faktisk ble til. Det vet jeg ikke om stemmer, det var et rykte en kompis av faren min satt ut. Jeg hørte faktisk av han samme kompisen til fatteren at leiligheten ble tvangssolgt tilbake i 2020. Det er bare et rykte, jeg vet ikke om det kan bekreftes. Jeg har i hvert fall hørt det. Morgen, bare se på alle naboene som... med sine billigere leiligheter. Står her og sippa espressoen fra 8000 kroners kaffemaskinen din. Og bare vise fingeren til alle de... You cheap fucks, da!
hvert fall. Vi går inn igjen. Det blir kjølig. Så her har jeg hørt at det er vossvann i vasken. Eller i baderomsvask 1 så er det vossvann. Baderomsvask 2, der er det Fiji-vann. Så er det også, dassvannet er også voss. Og den er, dass 2 altså av gull. Men den fikk vi ikke filmet, fordi eieren sitter og driter der nå. Master bedroom. Man har jo ikke fått en full leilighetstour før man har gått til arbeid på driteren. Men det tror jeg YouTube tar ned hvis jeg går setter alle mine hestekrefter til verks der inne. Å fy faen! Ja. Her ja, liten waterfall dusj. Det er interessant å se hvordan de rike lever, ass. Her er vi andre, liksom. Driter i bøtte. Hva faen er det sånn lysbytteren her? Fire knapper. Hva skal jeg trykke på en gang? Walk-in closet. Dama hadde ikke, jeg hadde ikke blitt sinnet hvis jeg hadde fiksa det her. Herregud. Jeg ser den hele dassen min, vet du. Ny jævla terrasse der. Det er vel treet and counting. Nå skal vi opp på takterrassen. Den har jeg hørt at det er helt syk. Da er det opp trappa. Her har du terrasse som du kan stå naken og drikke whisky fra. Å, fy faen. Litt av kjøkken. Her har gutta gaming station. Med PS5-en. Det er jo... Eier har et lite gamingrom her også. Her har vi grill. Noe sier meg at den også koster litt. Gigantisk uteplass her. Jeg kan se for meg at det har vært et nacho 2 her også. Jeg har blitt konsumert litt alkohol her oppe. Jeg tar faen hva han eieren av den leiligheten her holder på med. Han er inne i noen ordentlig shady saker, det er i hvert fall sikkert. Tusen takk for at du så på. Abonner og trykk like da, for faen.